Leila, Kira, Kira, kom nu. Jeg har vondt I begge armene. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar. Fikk igjen på skatter, nå har hun silikon I tatter. Før da var de små, men nå de store år. Og alltid gramma seg For at tattene var små Det hun bestemt